Frampå, vann en tung kamp mot Sparta på søndag. Ny kamp i morgen mot Frisk. Hva har du tatt tak i med laget for å få oss på bedre vei? Det er klart vi har snakket mye etter den Sparta-versen, at vi var veldig misfornøyde med hvordan det så ut. Sett litt på video og sånne ting, og tatt en bra prat om at det ikke bare Sparta-matchen, men før det at det ikke har vært så bra som vi hadde ønsket. Så får vi se nå, jeg har trent bra nå, så får vi se om det blir noe bedre mot Frisk. Det er jeg stor tur på. Sunna sa at vi ikke fulgte planen som vi har blitt enige om før kamp. Har man endret noe på planen gjort om det? Nei, vi har ikke endret så mye. Vi endrer ikke på spillet vårt, systemer og sånne ting, men vi må jo få bort alle feilene vi gjør. Vi er ikke ydmyke nok i enkelte faser av spillet. Vi mister alt for mye pøkker og hjelper Søberg veldig, veldig dårlig bak der. Så det har vært dårlig over en lengre tid, synes jeg, så nå er det på tide at vi stepper opp litt og er det laget som vi vet vi kan være. Jeg så det var veldig dårlig stemning av dommen på søndag. Det har blitt bedre utover i uka, og så veldig bra ut nå på treninga her nå. Hva tror du vi tar Frisk i morgen? Jeg håper det, men klart arbeidsinnsatsen den må ligge i bånd, og den må være 100%. Det har den ikke vært i det siste, så det er mye av det vi snakket om også. Altså, hvis vi ikke jobber hardt nok, så vinner vi ikke. Så først og fremst arbeidsinnsatsen må tilbake der han var tidligere under sesongen, så har vi den der, så tror jeg vi skal få bra resultater fremover.